kan det. Ja. Det er veldig hyggelig at jeg i den bolken nytt fra bransjen. Men det jo fordi dette prosjektet i tett samarbeid med Bondelaget. Da. Så det prosjektet vi holder på med nå, det har den snertende titelen «Kunnskapsgrunnlag for nasjonal strategi for husdyrgjødsel til biogass». Så fokus i dette prosjektet jo egentlig landbruket og husdyrgjødsel, men vi prøver å løfte blikket litt og se på synergier mellom sektorer. Så bakgrunnen for prosjektet jo egentlig at landbruket har forpliktet seg til å redusere en god del klimagassutslipp frem mot 2030. Og det vet jo sikkert alle her at biogassproduksjon fra husdyrgjødsel identifisert som en av de enklest tilgjengelige tiltakene for å redusere klimagassutslipp i landbruket. Men utviklingen så langt har jo ikke gått så veldig fort med tanke på husdyrgjødsel til biogassproduksjon. Så tanken at vi trenger litt mer kunnskap for å finne ut hva som en lur innretning for å lage en nasjonal strategi for husdyrgjødsel til biogassproduksjon. Og da søkte vi Landbruksdirektoratets klima- og miljøprogram og har fått midler til det. Og vi har jobbet sammen med Agrianalyse, som har gjort en del spørreundersøkelser blant eksisterende og planlagte anlegg. Og så jobber Østfoldforskning med å gjøre analyser. Og Norges Bondelag representerer jo da de som sitter på ressursene egentlig, og de som skal eventuelt ta en beslutning om å bli med i en biogassverdikjede eller investere i et anlegg. Så det vi ønsker med prosjektet jo da å øke mengden husdyrgjødsel til biogassproduksjon, og målet med det jo å redusere klimagassutslipp i landbruket og også i andre sektorer. Og det skal vi gjøre ved å kartlegge eksisterende og planlagte biogassanlegg med fokus på husdyrgjødsel. Og vi ønsker å se husdyrgjødselressursene i sammenheng med andre sektorer. For eksempel matavfall, marine restråstoffer, og også hvor det behov for bioresten. Altså hvor det ledig spredareal. Og basert på den kunnskapen så skal vi da definere nasjonale scenarier og analysere dem med tanke på økonomi og klimagassreduksjoner. Og basert på det så skal vi da prøve å finne en lur strategi fremover. Ja, det var litt vanskelig å se det kartet her, men dette er Norge. En litt sånn hvit variant av Norge, men dette illustrerer jo basert på spørreundersøkelsen som Agrianalyse gjorde. Hvor det man finner ledig kapasitet for behandling av husdyrgjødsel basert på de respondentene vi fikk? Så vi ser jo liksom at Norge et langstrakt land, men anleggene som behandler husdyrgjødsel, de da lokalisert litt sånn ned i Østlandsområdet. Men hvis vi ser på hvor gjødselressursene så vil du jo få et helt annet bilde. Og det vi vet fra mange tidligere studier jo at dette med transportkostnader ganske betydelig når det kommer til å behandle husdyrgjødsel i biogassanlegg. Så tanken jo da å prøve å se disse tingene litt i sammenheng, sånn at man kanskje kan få redusert de kostnadene. Ja, og i dette prosjektet så fokuserer vi på gjødsel fra ku og gris, men i prinsippet så kan man jo ta inn andre gjødselsubstrater når vi vet at de enkle å behandle i biogassanlegg da. Hvis vi ser på de planlagte anleggene, nå dette bare fordelt per fylke, så de gir jo litt sånn grovt bilde, men heldigvis da, så ser det ut som de planlagte anleggene litt mer i samsvar med hvor husdyrgjødselressursene befinner seg. Vi har også spurt de eksisterende anleggene, for nå har vi snakket mye om verdikjeder og nye teknologier og virkemidler skal vi diskutere etterpå. Alle vet kanskje at det tar en god stund å etablere en ny verdikjede. Vi spurte eksisterende anlegg hvor mange år tok det
fra planleggingen av anlegget startet til det kom i drift. Og vi ser jo da at veldig mange har brukt 4-5 år. Noen har brukt under 2 år. Men det jeg tror er litt viktig er at det ikke om å gjøre å bruke kortest mulig tid egentlig, fordi som vi har snakket om tidligere i dag, hvis du skal involvere mange ulike aktører i verdikjeden, så er det ganske viktig å gjøre en grundig jobb fra starten og kanskje heller bruke litt tid på å etablere en verdikjede hvor alle føler at de tjener på å være med enn å skynde seg å etablere mest mulig biogassanlegg på kortest mulig tid. Vi ser også at av de planlagte anleggene da, så er det litt forskjellig når oppstarten antas å komme, og det vet man jo ikke helt når man i planleggingsfasen. Det kan skje uforutsette ting, men vi ser jo da at det en god del anlegg som sa at de skulle starte opp i 2019, og litt flere i 2020, og så litt utover. Og noen ikke helt sikker på om det blir en oppstart, eller eventuelt når den blir da. Så det jeg egentlig vil si med dette at man må ha litt langsiktige perspektiver og la aktørene jobbe grundig før man tar en beslutning. Og når vi spurte hvor sannsynlig det at de planlagte anleggene vil komme i drift, så var det jo ganske mange som svarte at det var litt sannsynlig, og noen var ikke sikker. Så vi vet jo ikke helt om dette kartet her kommer til å realiseres i virkeligheten da. Vi har også tatt utgangspunkt i et oppdrag eller et arbeid som Miljødirektoratet har gjort, som Torkel ikke nevnte innledningsvis, men Miljødirektoratet har utarbeidet en forslag til en forskrift som sier at du skal ha utsortering av matavfall fra husholdninger og fra næringsavfall som ligner husholdningsavfall. Og vi har tatt litt utgangspunkt i den utredningen som ligger bak det, fordi der det gjort en del estimeringer av hva det vil si, hvor mye ekstra matavfall vil bli utsortert i årene som kommer. Og det jo da med tanke på at vi håper da at den utsorterte mengden matavfall selvfølgelig skal gå til biogassproduksjon. Men så jobber vi også veldig mye med reduksjon av matsvinn, både i Østfoldforskning og i bransjen og generelt. Så det jo et mål at vi skal redusere matsvinnet med 50% innen 2030. Og det vil jo da potensielt kunne påvirke den mengden tilgjengelige råstoff til biogassproduksjon. Så det øker utsortering av matavfall, det gir mer tilgjengelig råstoff, det bra. Vi reduserer matsvinn, som kanskje gir litt mindre tilgjengelig råstoff igjen, og det jo også veldig bra. Vi vil jo mye heller at folk skal spise opp maten, enn at de skal kildesortere den og sende den til biogassproduksjon. Så i det prosjektet her så har vi prøvd å se på hvordan det kan påvirke mengden matavfall som blir tilgjengelig frem mot 2030, og prøver å se for oss hvor mange biogassanlegg det kan være fornuftig å bygge med matavfall. Og det jo da med tanke på sambehandling med husdyrgjødsel. Hvis man skulle etablere et visst antall sambehandlingsanlegg mellom matavfall og husdyrgjødsel, hvor mange anlegg det nasjonalt? Og da har vi kommet frem til noen tall. Jeg kommer tilbake til det, men alt det som jeg presenterer nå, det allerede publisert i en rapport, for det var så mye spørsmål og mye nysgjerrighet rundt hva vi har kommet frem til, så vi har valgt å publisere del 1 av prosjektet allerede nå, slik at man kan få tilgang til de analysene og det tallgrunnlaget vi har gjort da. Vi har også gjort egentlig en sånn geografisk analyse av det matavfallet som jeg viste på de grafene nå, fordi vi vet hvilke kommuner i Norge som har kildesortering av matavfall. Vi vet også statistikk på hvem som gode og dårlige til å kildesortere, og den kunnskapen og de antagelser som gjort med innføringen av forskrift, så kan vi se hvor i Norge vi tror at det blir mest tilgjengelige matavfallsressurser i årene som kommer. Da. Og tanken jo da at man skal kunne bruke dette inn i en tanke om hvor det naturlig å bygge anlegg, og hvor mange, og hva slags type, og så videre. Vi har også gjort en veldig grov sånn, ressurskartlegging av marine råstoffer, og det var jo egentlig veldig
Enkelt og greit. Alle kystfylkene har en del marine råstoffer. Så da vet vi det. men det er veldig fint å få det opp på kartet, og hvis man ønsker å se de forskjellige råstoffene i sammenheng, så er det fint å ha det også opp på kartet. Da. I det del 2 av prosjektet, som vi egentlig, vi har jo holdt på en stund med å tenke nasjonale scenarier, og vi hadde en workshop faktisk her hos Miljødirektoratet før sommeren, hvor vi diskuterte en del scenarier, og etter det så har vi satt oss ned og tenkt tre hovedscenarier, men det er litt av grunnen til at jeg står her i dag, er at vi gjerne vil ha innspill fra dere, om det er noen scenarier som ikke er med, eller om det er noen ting vi burde tenke på, når det gjelder hvordan verden ser ut frem mot 2030. Vi har et scenario som er mange gårdsanlegg. Vi har et scenario som er sambehandlingsanlegg, matavfall og gjødsel, hvor vi vil basere oss på de kartene som jeg viser dere nå. Og så er det veldig mange i bransjen som snakker om separering for tiden. Så vi har lyst til å ha et scenario hvor du egentlig ikke har inn noen andre substrater, men du separerer husdyrgjødselen på gården og lager et felles biogassanlegg, hvor bøndene kan levere til et felles anlegg. Da. Og egentlig så er det jo ikke sånn at man enten kommer til å ha den ene eller det andre scenariet, men vi har valgt å definere tre ytterpunkter sånn at vi kan analysere på dem, og så kan vi kanskje finne en god kombinasjon basert på de type råstoff- og lokaliseringsanalysene vi har gjort. Da. Så vi ser jo litt på potensialer i hvert fylke. Vi kunne jo selvfølgelig gått ned på kommunenivå, men det blir veldig fin maska. Og det er jo noen usikkerheter knyttet til disse potensialene, men vi ønsker å ta en litt sånn bottom-up-tilnærming når vi skal se på disse beregningene. Og vi skal da se på reduksjon av klimagassutslipp, og som jeg snakket om, dette er på en måte landbrukets prosjekt, så det er jo veldig viktig for oss at vi kvantifiserer de utslippsreduksjonene som skjer der, men samtidig så vet vi jo at hvis man klarer å involvere flere sektorer, så kan man få utslippsreduksjoner, for eksempel i transportsektoren, og det vil vi jo selvfølgelig også ha med oss. Og så skal vi gjøre noen økonomiberegninger, og det har vi jo diskutert i dag. Det kan være vanskelig å finne gode økonomitall, men samtidig så forteller det oss en del om realismen og hvordan verden ser ut for den bonden som skal ta den beslutningen om å enten bygge sitt eget anlegg eller være med i en verdikjede for et sentralt anlegg, eller ikke. Som jeg sa, vi har allerede skrevet en rapport. Den ligger ute på Østfoldforskning sin hjemmeside. Så hvis du synes det var kule kart vi har lagd, eller du har lyst til å se litt mer på de grafene jeg viste, eller er nysgjerrig på prosjektet, så kan du gå inn og lese den rapporten. Og du kan også veldig gjerne ta kontakt enten med meg eller Elisabeth i Bondelaget, hvis du ønsker å mene noe om hva som bør være fremtidens scenarier for behandling av husdyrgjødsel i biogassanlegg.